Det var ju inte okej. Oj, jag tror att
lufthavn Herøy. Da kan vi få ønske velkommen til Trondheim lufthavn Værnes. Av sikkerhetsmessig hensyn bør det bli sittende med sikkerhetsbeltet fastspent. Hold stolrygg og bord i loddrett posisjon. Og midtgangen og nødutgangen fri for håndbagasje. Inntil skiltet med sikkerhetsbeltet slukket. Vi ber deg åpne bagasje eller forsiktig slik at ingen håndbagasje faller ut. Og før du forlater flyet bør du deg ta en siste sjekk slik at ikke du glemmer en noen personlige eiendeler. Røking det først i land i oppmerkede røkområder. Så takker vi så mye for denne gang og ønsker velkommen tilbake til SE-REZ og Starlines ved en senere anledning. Takk for nå, ha en riktig god helg alle sammen. Ladies and gentlemen, welcome to Trondheim Airport. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep seat back and table upright to the aisle and emergency exits free of cabin baggage until the fastened seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead compartments to prevent baggage from falling out. And before leaving the aircraft, please make sure that you have all your personal belongings. Smoking is only permitted in designated smoking areas. We thank you for flying SE-REZ and Starlines this afternoon, and we do look forward to seeing you on board again. Thank you. Have a pleasant weekend.